Da skal jeg selvfølgelig se på kamera. Ja. Ja, jeg heter Frank Tore, og dette er min DM325. Bilen er lakkert i Marrakesh brun, en original DM-farge. Den kommer jo av på DM X1 og 1-serie. Bilen er ombygd og godkjent med turbomotor, twin turbo, av biltilsynet i Norge. Felgene er spesialbestilt fra USA, fra et firma som heter Complete Custom Wheels. Disse felgene heter LM20. Spesialbestilt til å passe den bilen her med mest mulig kant. Bak så er null impress, og ytterbanen er på 5 tommer. Foran så er pluss 6 impress med 3-tom kant. Komplettert med gullskruer. Videre så sitter det Supersport senkesett, 60 foran og 40 bak.